Din kunnskap om sikkerhetsrisikoen er også avgjørende. Du må vite hvorfor den øvre halvdelen av sverdets spiss kalles tilbakeslagssonen. Hvis du ved et uhell skyver tilbakeslagssonen inn i treverket mens kjedet går, vil du sannsynligvis få et kast som er potensielt farlig. For å redusere risikoen for alvorlige skader er Husqvarnas motorsager utstyrt med en kjedebrems som stopper kjedet umiddelbart. Kjedebremsen aktiveres ved å skyve den fremre håndbeskyttelsen fremover enten manuelt eller av treghetskraften fra kastets akselerasjon.